Hei, nå skal jeg vise deg spillestemme 1 på skolen min. Den låter veldig fint på en xylofon som jeg har her. Og for å gjøre det litt enklere, så tar jeg bort den øverste C-en. For vi trenger bare de tonene som over. Ok, her skal vi starte på den øverste tonen. Den heter A. Og så skal du se at her skal man spille litt det samme hele veien. For mønstret slik. 1, 2, 3, 4, 1. Dette var hele sangen. Nå skal vi dele den litt opp, fordi den siste delen, der hvor vi hadde kommet ned til D, der det litt vanskeligere. Så vi starter på D-en, og den siste delen den låter altså slik. 3, 4, 1. Kan ikke du prøve å spille det en gang? Nå kommer den en gang til, og så prøver du akkurat den siste delen bare. 1. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Sett på pause, og så prøver du. Så skal vi ta hele spillestemmen, og da prøver vi fra toppen av, starter på A-en. Og så taler jeg litt på melodien også, så hører du hvordan dette her skal høres ut sammen. 2, 3, 4. Nå vil jeg synge om skolen min. Stor og litt gammel, men kjempefin. Der kan vi lære om alle slags ting. Mennesker, dyr, alt som omkring. Da kan du få prøve, og til dette så finner du en øvefil også, som du kan spille sammen med. Så det enda morsommere. Hei, nå skal jeg vise deg hvordan du kan spille spillestemme 2 på skolen min. Og det en bassstemme, og derfor så låter den veldig fint på en bassylofon, som her. Men du kan også prøve med andre stavspill. Vi skal starte på den lyseste F-en. Og vi skal stort sett spille 2 ganger på hver stav og gå nedover. Bare hør nå. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Første delen, da starter vi på en F. Så går det altså slik. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Der kan du ta på pause, og så prøver du akkurat det samme selv. Da fortsetter vi litt, og da går stemmen slik videre. Vi skal starte på en B, hvis du har det, og så hører og ser du. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vi tar det litt roligere. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Nå kan du sette på pause, og så prøver du det samme. Du kan godt øve deg på hele noen ganger, gjerne med øvefilen også som du finner på nettet. Eller så kan du høre på den en gang til her nå, og nå kommer jeg til å synge melodien også, så du hører hvordan det skal bli når alt skal gjøres sammen. 1, 2, 3, 4. Nå vil jeg synge om skolen min, stor og litt gammel, men kjempefin. Der kan vi lære om alle slags ting. Mennesker, dyr, alt som omkring. Da det din tur.